Hvilke forhold har du nødt til Berle? Bare spør du om. Jeg har vitt om ditt barn. Jeg har rett til å leve noe mitt dag. Svar meg nå. Jeg vet ikke. Du vet ikke? Hvordan kan jeg vite rett til en syn som jeg er? Da har ikke jeg mer rett hus å gjøre. Du tenkte det, Janna. Far, far, hva er det du sier? Kom deg ut av dette huset. Jeg tåler deg ikke. Jeg må ut. Vekk for alt dette. Jeg skjønner nok hva det er. Kanskje jeg ikke er fars riktige barn? Jeg vil så det var. Jeg synes jeg kunne holdt ut meg like mye for det. Jeg har offret villaen for hans skyld. Villaen! Men det er offret han det kjæreste de vet om. Tror du det vil hjelpe? Så er det deg. Bestefar! Ja. Ja. Hvordan skal man gå fram når man skal skyte en annen? Du, det skal jeg telle deg. Okay. Du skal få se til, og du skal skyte under brystet. Da tar jeg pistolen. Og da begynner jeg PANG! Og så må du huske å skyte mot fjæren, sant? Ja. Dør den da, bestefar? Ja, gud! Ja, det var... Men du dør den. Veldig. Ja. Og så løp hun for skremt inn på loftet. Og døde kjærlighet for meg. Aldri får jeg det godt igjen! Aldri!